Hils på Kjell. Kjell jobber som markedsjef og har mange viktige oppgaver som må utføres hver eneste dag. Tidligere måtte Kjell forholde seg til en rekke ulike annonsemuligheter på nett. Dette tok mye tid, samtidig som det var en utfordring å få full oversikt over annonseplasseringer, kampanjeperioder og viktigst av alt, resultater. Etter at Kjell engasjerte MediaAksess som fast leverandør av synlighet på nett, har oversikten blitt enklere, budsjettene mer konkrete og resultatene fra annonseringen betraktelig bedre. Som MediaAksess-partner får ikke Kjell bare ett kontaktpunkt for all markedsføring, men han får også en partner som tar seg av alle relaterte henvendelser. Vi hjelper Kjell gjennom jungelen av annonsemuligheter og tilpasser budsjetter, utarbeider strategier og lager detaljerte resultatrapporter. Via vår faste kontaktperson har Kjell full kontroll og oversikt, slik at han kan ha fokus på andre viktige oppgaver. MediaAksess er kvalifisert forhandler for Google, Gule Sider, 1881, Finn.no, Proff, YouTube og A-media, og kan derfor tilby deg de beste avtalene. Dette, i tillegg til skreddersydde nettsideproduksjoner og social video, gjør oss til en solid digital partner som du kan stole på. Så gjør som Kjell, støtt deg på en partner som vet hva som skal til for at du skal lykkes på nett. Prøv oss gjerne, du bestemmer selv hvor lenge.